faen da? Jeg tror hun har fått litt vondt. Jeg tror hun har fått litt vondt. Neida. Du skal tåle det da. Jeg vet at jeg gjør det. Det er en sånn kødde med hokus. Det er grannet noen ordene, Mørs. Er det så modig, Erik? Hæ? Er det så modig? Nei, fy faen. Gud. Liksom, ikke noe kjære mor, nei. Jeg hørte seg noe om det.